Jeg er byens mest kjente privatdetektiv. Folk kjente med når politiet feilet. Det var hun som skulle endre alt. Hun trengte hjelp. Det hørtes ikke så alvorlig ut med det første. Men det viste seg å være mer alvorlig enn det jeg kunne begripe. Det ble satt opp som et uheld. Noen ville ha henne bort, fordi hun visste alt for mye. Hvordan bryr du deg? Tenk om alt var et uheld. Det er min feil. Jeg tok ikke saken seriøst. Og nå er blodet hennes på mine hender. Hvorfor drap du Sonja? Jeg strept nok igjen. Men du var den siste du så i livet! Du kunne stole på deg! Laste kjent Torstein. Jeg vet du her!